Det er jo ikke noe problem, da må vi ikke ta hvert fall, kanskje det er, ja, det er jo løst å gå nærmere inn på det, nei, men selv om vi tanker om å ha det, så tar vi det, det var en nydelig tanke. Det er jo, jeg håper det var åpnet.